Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro, og I dag så skal vi lage litt Halloween-snacks. Vi har en video sånn, som det her til, som vi har lagt ut for noen uker siden, så jeg linker den under. I dag så skal vi lage... Jeg tror det tre eller fire. Vi får se. Men vi skal I hvert fall begynne med noen enkle marsipangresskar. Det eneste jeg har gjort til å lage de gresskarene her, at jeg har farget litt marsipan oransje, da jeg brukte den konditorfarven her som jeg kjøpte på Jernia. Og så har vi en saltstang sånn, som vi skal bruke til stilk, heter det. Så mye marsipan som du vil at gresskarret ditt skal være, og så ruller vi det. Så lager vi den litt flat sånn under sånn står ordentlig. Knekker av en liten bit, og setter den oppi. Så tar vi og presser litt sånn rundt, sånn at vi får disse gropene til gresskaret. Og så har vi et totalt enkelt og kjapt gresskar. Til neste Halloween-snack så har jeg tatt to biter med marsipan som jeg har flatet ut, men de fortsatt litt tjukke. Så har jeg litt svart fondant og noen sånne sukkertøyøyne. Her kan man selvfølgelig også bruke lakris eller smeltet sjokolade hvis man vil det. Så det jeg skal gjøre nå at jeg skal skjære ut et spøkelse av den lakrisen her. Så da jobber man seg inn sånn, og så tar vi det ut sånn. Og det fine med spøkelser jo at det ikke noe fasit på hvordan spøkelser ser ut. Etter at vi har gjort det, så kan vi på en måte forme den litt igjen med fingrene våre, ikke sant? At vi kan dra den litt ut. Da setter vi på to øyne. Og så lager vi en liten munn. Så har vi et spøkelse laget av marsipan. På det spøkelset her også skal jeg lage litt sånne groper her som vi skal forme litt etterpå. Så bare former vi dem. Det fort at dette kan da ligne på en blekksprut, men vi prøver å liksom ikke få det til å skje da. Og så en liten munn. To øyne. Til neste snack så skal vi lage litt mumikjeks. Og da ikke mumidalen-kjeks, men en sånn mummy. Det du trenger en mariekjeks eller en annen søt kjeks som du vil ha. Så trenger vi igjen disse sukkertøyøya, eller om du lager øynene selv av noe godteri-typ ting. Og så trenger vi en ganske tjukk melis. Jeg har nå lagt melisen I en sprøytepose, og så går jeg da sånn på tvers av kjeksen. Fordi jeg liksom da bandasjen. Og så legger vi på et øye der. Og et øye der. Og så det en mumi. Vi skal også lage en monster-variant. Så da jeg farget resten av melisen lilla. Så går jeg først sånn som jeg gjorde på mumi-kjeksen. At jeg liksom tar en vei. Og så går jeg andre veien. Sånn at det blir litt tettere. Så slenger man på et øye. Eller to. Siste snacken vi skal lage litt flere spøkelser, faktisk. Det jeg har gjort her at jeg har tatt noen saltstenger og brytet de opp I litt mindre biter. Så har jeg smeltet litt hvit sjokolade som jeg nå skal helle over her. Exciting, exciting! Og så bare rører vi rundt. Da bruker jeg to skjeer. Og legger dem litt sånn I små hever på en asjett, som vi skal ha inn I kjøleskapet. Da skal de her inn I kjøleskapet, gi dem kanskje et kvarters tid, sånn at de stivner litt, og så skal vi gå videre. Nå de stivna, og jeg har lagt på to øyne på den her. Det ikke et søtt monster?
eventuelt enten lägga de sånt att de ligger flatt eller ta och fästa med lite grann melis bak. På den sista här så ska vi ju sätta i denna kniven och där det är kniv där är det också blod. Jag har skrudd på korken. Oj. Och där det är kniv, där är det också blod, så då ska vi dryppa lite blod utöver kakan sån. Åh, scary. När du lager de här så lägger de i muffinsformen eller på bakpapper för det är väldigt vanskligt att få de av tallriken hela när du inte har lagt något under. Så bara husk på det. Det var dagens Halloween snacks. Hvis dere lager noen av de her, så send oss et bilde så vi får se. Det synes vi kjempegøy. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!